første som møter meg når jeg kommer hit til Sarajevo, dette her. Du kan fortsatt føle og kjenne den krigen som var her. Og de etniske gruppene, de strides fremdeles. Og aller verst går det utover romafolket, som har absolutt ingen rettigheter. Redd Barna, de kjemper deres sak. Vi kjører fra Sarajevo over fjellet til Tuzla. Her har romafolket blitt tvangsflyttet til en leir utenfor byen. Dobrodan! Dobrodan! So you show me where you live? Skal du vise meg hvor du bor? Hvor bor du? Her sånn? Det her rommet her, hele lille rommet her, her bor Jasmin. Sammen med 6 søsken. Det er 7 stykker som bor her på dette rommet. Pluss 2 voksne. Her er kjøkkenet. Hvor sover du? Hvor sover du hen? Sover du her? Her sånn? Mhm. Eneste muligheten Jasmin og familien har til å overleve, er å tigge til mat på gaten. Nå skal jeg endelig få muligheten til å besøke Redd Barnas dagsenter her i Tuzla. Her får romabarna mulighet til å tilpasse seg vanlig skole, de får mat og masse kjærlighet. Ja! Dobre! Her er det tydelig at barn får lov til å være barn. Og de får oppleve noen timer med lykke og håp hver eneste dag. Superbra! Vi skal ha en guidet tur her på senteret til Redd Barna. Og så kan han vise meg, for det er jo mer enn dette rommet her. Og Jasmina, jeg skal vise meg alt sammen. Ok? Åh! Har du billiard? Tenk på det stedet her for han da. Det er varmt her, det er rent her, det er trygt her, det er ting å gjøre her, det er andre barn her, det er voksne mennesker som har tid til han og vil lære han. Jeg tror det stedet her er fryktelig viktig for at disse barna skal kunne ha noe, hele tatt noen mulighet til å komme seg opp et nivå, så de kan gå på skole og utvikle seg. Billiard? Bravo. Beso. Oscar. Splaco. Splaco. Dette er Beso, han er 10 år gammel. Han har det ikke så lett her i livet. Han... Splaco. Ja, Splaco. Pappaen hans han døde for en del år siden. Og for cirka et år siden så var mammaen hans i en bilulykke. Hvor han også var med. Der døde mammaen. Og han overlevde. Men nå har han ingen. Han har en onkel. Han er hos noen ganger. Ellers så... sover der det passer seg andre ganger. Og det er bare en ting som man har som et trygt, fast sted, og det er det Redd Barna-senteret vi er på nå, et dagsenter. Her får han mat, så han lærer seg å vaske seg, pusse tenner og sånne ting. Skrive og lese. Og forhåpentligvis en dag kommer han seg på en skole. Splaco. Da blir det enda bedre. Splaco. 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 Og det er en god gutt, da. Ciao. Ciao. Good night. And work good. Ciao. Ciao. Der går det en 10-åring der som er han skal på jobb, som han kaller det. Det vil si ut på gaten og finne seg tigge, tenker jeg. Han vil ikke si hva han skal, han vil ikke fortelle meg hvor han skal. Han vil ikke snakke om det, og han, jeg får i hvert fall ikke lov til å være med. Spraco. Som han sier, så er han veldig mye redd da, når han legger seg, for han er redd for at noen skal ta livet av han. Det er jo et dagsenter, da, og nå har det nettopp stengt. Og der starter hans hverdag, altså.